Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny byggechallenge her på kanalen min. I dag så tenkte jeg at jeg skal begynne med en ny serie, der hvor dere får se hvordan jeg bygger i den tida som jeg bruker. Dette kommer til å bli en serie som går over lengre tid, og hvis det blir en suksess, så kommer jeg til å fortsette med det. Så derfor så heter da den serien her sesong 1, altså da. Men, ja... Ta klippvektet der. Shift F9. Så det vi da starter med, det jo egentlig da bare å ta en sånn trekant der. Oi, den der ble ikke line up, for å si det sånn. Der det da fire der, og fire, absolutt ikke fire der. Men jeg tror nok kanskje ikke at jeg kommer til å ha det så stort, men ja, vi får se da. Så det 1, 2, 3, 4, 5, 6 der, og 2, 4, 6 der, så den altså midt inni der nå. Perfekt. Jeg har jo en liten visjon her, så skal prøve å se om jeg får til den. Skal se hvor midt inni her nå da. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Det vil altså si at det blir 9 da. 2, 4, 6, 8 og 9. Det da midt inni der nå. Og så tenkte jeg da på den her, at jeg da skulle ha tre store vinduer midt på der. Men det går ikke. Da tar vi 4. Sånn, og så bare fjerner vi den der, og så fjerner vi den der. Og så tar vi og kopierer formen her, og tar den et hakk opp. Sånn, perfekt. Åh, det treet her så sykt irriterende. Og så tenker jeg at der det greit, og ja. Bak seg her så tenkte jeg at vi skal prøve på noe litt moro her. Så det vi da gjør at vi skal lage et sånt felles areal her. Så da tar vi den sånn der, tar den bittelitt ut. Sånn, og så tar vi inn en trapp her nå. Kan vi ta en steintrapp for eksempel den der. Vi tar den sånn, for eksempel. Og så setter vi da den litt lenger ut. Jeg tror kanskje at det litt feil tomte her, men... Nei, vet du hva? Vi må flytte hele tomten her litt. Tar vi den da litt lenger ut sånn. Og så, det veldig logisk når du ser hva jeg driver med her. Jeg lover. Så tar vi da den her bortover nå. Og det vi da gjør her nå, det at først og fremst så tar vi da den litt mindre, kanskje litt lavt. Nei, nei, vi tar den på den høyda der. Og sammen med den over her, den i den høyda. Fint. Så det vi nå gjør... altså, det som greia nå at jeg tester ut mens dere ser det her, så ja. Men den der, hva den heter den da? Den er fra City Living, som ser ut som en sånn garasjeport. Jeg husker ikke hva den heter, for jeg har aldri brukt den. Den der gatekunsttingen. Ikke den. Hvor det der? Kan vi ta en der, og så tar vi en der. Skulle egentlig ha vært litt lengre denne garasjen her, men det går greit. Vi bare gjør den sånn. Det mulig vi kanskje må fjerne tomte litt til, hvis det går. Sånn. Den dit, og den dit, og den dit. Ja.
Sånn er det med den, og så tar vi da et tak her nå. Skal vi da ta den der? Så tar vi den bort hit, og så må vi få ned den kraftig her, hvis jeg får tak i den pilen. Sånn. Ja, og så tar jeg også fullfører litt på utsiden her. Jeg hopper veldig mye når jeg bygger. Get used to it, det egentlig det eneste jeg kan si her. Så tar vi de to her, kanskje. Ja. Ta de to der, og 1, 2, 3, 1. Sånn. Både da oppe og nede. Og så på siden her, så tenker jeg at vi kan ta en dør. Her skal jeg altså prøve å utfordre meg selv litt på bygginga, så jeg prøver å da gå på en litt mer sånn klassisk stil. I hvert fall ute, så får vi se hvordan det blir inne, om jeg da går i gamle vaner, eller om jeg får det til. Vi tar den der. Og så kan vi ta den samme døra på andre siden der. Eller nei, nei, nei. Vi tar heller en... den passer ikke helt inn. Vi tar de dørene her. Det var det feil. Skal vi se her, tar vi også, velger vi den her, og så tar vi da to ut der, og der. Og den, av en eller annen grunn så ble den litt sånn rar på siden der, men det skal jeg få på et vis. Finne på noe smart noe der. Sånn, og så tar vi da noen sånne søyler under her. De passer ikke helt inn. Ikke de der heller, for så vidt. Nei, vi tar den her klassiske her, vi. Den klipper veldig hvit i forhold til den, men... sånn. Sånn der, vi tar den der, og så kan vi ta den slik. Det er mulig jeg kanskje fjerner de der søylene på toppen her, men det får vi nesten bare se igjen etter hvert. Skal vi prøve oss på taket, selv om det egentlig er kjempedumt å gjøre så tidlig, men vi prøver oss likevel. Det verste som får skje er at jeg må gjøre det på nytt igjen. Så tar vi den inn sånn. Jeg ble kanskje litt høyt her i taket. Kanskje litt bedre der. Oi, det tok igjen alt for langt ut i hvert fall. Jeg hadde bare tenkt noe sånt nå. Så tar vi de her et hakk fram. Sånn, da tror jeg det ble litt finere på grunn av taket der. Og så setter vi inn da noen sånne roof trims her. Kan vi da ta en sånn grå farge, tenker jeg går greit. Husk på den også, og så må vi huske å endre farge på taket. Sånn.
Ja. De har irritert meg litt grann også. Hvis jeg fjerner den da og setter den inn på... Why? En. Der. Ja. Åh. Den vil ikke fjerne seg, men da får den bare være sånn. Det jeg eventuelt kan gjøre da, jo å sette inn to sånne. Men da må jeg endre litt grann på vinduene her. Sånn. Jeg kan bare ta inn et ekstra vindu på begge sider, så tror jeg det går greit. Nå er sola så lavt her, så jeg ser ikke hva som skjer helt på skjermen her, for jeg har gjenkjenn. Bare flytte den litt grann. Men jeg tror det der går greit da, likevel. Sånn altså. Ja. Da tror jeg egentlig at jeg bare går inn her og begynner på inngangspartiet mitt. Altså det som er greia med det huset her, er at vi liksom skal være... Fordi vi ikke har noen sånne terrengmaling og sånn i The Sims 4 enda, så er det slik her det blir. Den døra der krasjet litt, se. Den kan vi jo ha. Men jeg tror kanskje at jeg har lyst til å bare sette den der mens... Men det jeg kanskje har litt lyst til å gjøre her, er å sette inn en sånn her en. Og så går vi opp tak, og så tar vi den opp, og så tar vi og dupliserer den her, og setter inn den der. Tror jeg må ta den inn et tak her. Sånn altså. Ja, da krasjet jeg den der. Så kan vi ikke bruke den. Men da prøver vi på en annen dør her. Den går heller ikke. Vi kan jo ha den døra her. Den kan jo være fin til. Nei, det var det ikke. Den da. Og så tar vi da de her vinduene her, og så prøver vi i hvert fall å få det fint. Litt annerledes de vinduene, men det går greit, tror jeg. Så tar vi tre der, og så tar vi tre her. Da ser det greit ut. Å gud, de her trærne er så irriterende. 1, 2, 3, sånn, jeg er litt usikker på hvordan jeg har lyst til å ha det ute her. Er de også litt høyt oppe i forhold til resten? Det er de. De her må tas ned et hakk. Det er flere som er sånn, eller? De her er sånn. Sånn. Kan vi ta inn de her på andre siden? Jeg kommer nok sikkert til å endre litt etter hvert, men det... Kan vi ta inn den der, så kan vi ta inn den der. Sånn. Ja, det får bare bli sånn inntil videre. Jeg måtte bare ta en liten tenkepause her nå, for å finne ut hvordan jeg skal gjøre ting.
Den var på stor, det greit, men det vi da kan gjøre jo at vi kan begynne å male huset her. Jeg har egentlig blitt veldig glad i denne grønnfargen her, skal være ærlig. Men jeg tror nok kanskje ikke at jeg skal ta den her nå. Jeg tror jeg kanskje heller skal gå på en litt mer safe farge. Det er mulig jeg kanskje endrer den bak der, men inntil videre så blir den som her nå. Ja, vi bare gjør sånn inntil videre her, og så... Ja. Men det som er, vet du, er jo at vi har jo ikke noe sånn logisk vei på den tomten her, men det... Det får bare være. Det var et dumt valg av tomt fra meg, og så, ja. Men dere kan jo skifte plassering på tomtet her, når og om dere vil laste ned det her. Det er jo ikke sikkert at dere vil det. Men da kan vi ta den her, og så tar vi den her. Da tar vi den på begge sider. Der. Gjør noe litt grann borti her. Sånn. Så det vi da gjør her nå, det jeg tenkte at vi skal gjøre, er at jeg skal bygge opp litt sånne steiner og sånn her. Så jeg er egentlig veldig spent på det her, fordi jeg har jo ikke prøvd det, som sagt. Så da tar jeg da på Move Objects. Da må jeg egentlig bare bygge og bygge og bygge, så det her kommer til å ta evig lang tid, så jeg får bare hoppe fremover eventuelt. Thank you.
Sorry for det hvis du sitter og ser på, men jeg mistet musa her, for jeg så konsentrert, så klarte å glippe den. Jeg er snart ferdig her nå også, det lover jeg. Jeg må bare få inn av noen av dere steiner, for det ser så dumt ut fra den vinkelen her. Og så er det jo noen sånne små steiner som driver og floater rundt, så dem også må vi få unna. Men jeg er litt redd for at de her skarpe kantene her, de får jeg uansett. Men jeg tror vi sier at det går greit sånn her, ja. Kanskje jeg skal tette bittelitt der når jeg ser det nå. Så er det en sted som driver og flåter der, men hvis jeg fjerner den så blir det sånn, så kan... Nei, uff, hva gjorde jeg der nå? Det jeg kan gjøre er at jeg kan flytte med den her. Bare ta sletten. Som var at han der ble så innmari hard, så får vi bare gjøre sånn. Så tror jeg at vi tar noe sånne her i bakgrunnen. Det ble helt sånn som jeg så for meg, men vi skal prøve å få til noe ut av det likevel her. Og så setter vi et bitte lite tre nede der. Sånn, fantastisk. Skal vi sette inn en sånn liten sånn her. Ta den i grå. Slik altså.
Og det som litt kjedelig å tenke på nå, at jeg må gjøre det hele på hele baksiden her. Så, ja. Det kan nok være enn at jeg gjorde det utenfor kamera, fordi det her tok innmari lang tid. Bare en bitte lille der, liksom. Men i alle fall, det jeg tenker her nå da, at vi kan først og fremst gjøre den litt større. Jeg må bare tenke litt på hvordan jeg skal gjøre ting her. Det vi kan starte med da, det er jo å legge inn en sånn her en. Det er ikke den vi vil ha, men vi kan kanskje ta den. Det ser det greit ut. Tror jeg bare skal ta noen sånne der små på sidene her. Nei, den fikk ikke gjort. Men den, og så tar vi da Ctrl-F. Og så bare ikke ha så harde kanter her. Så var det den her, og så var det den grå vi hadde der. Oi, det skal vi ikke. Vi kan gjøre sånn her, og så gjør vi sånn der. Slik altså. Nå skal vi sette ut en sånn der hagebord og sånn her. Kunne jo. Kanskje ha, hvis vi bare tar den her litt lengre ut. Så det vi da gjør er at vi kan ha et sånn badebasseng her. Nei, ikke den i hvert fall. Det der var litt tabbe å gjøre. Det er godt mulig at jeg kanskje kommer til å endre litt underveis her, men det kommer seg etter hvert sånn. Så tror jeg bare vil ta den litt lenger ut der. Sånn altså, og så tar vi da det her høye gjæret, det der.
Sånn, og så bare tar vi inn en sånn port her. Jeg vet ikke helt om jeg synes den var helt riktig, men... Oi, nei. Ikke det. Sånn og sånn. Og så setter vi inn sånne søyler her. Ikke de, men de... Så tar vi et sånn der soltakopplegg over bassenget, kanskje. Og så tar vi noe sånn der fast tak eller noe sånt med over her. Og så dere er hjertelig velkommen til å komme med forslag, så er derfor jeg gjør det her, for at jeg da kan bygge litt, og så kan dere komme med forslag. Altså, ikke så langt, nå må jeg bare... Beklager det hoppet der, men jeg måtte ta en telefon, og det var litt sånn krisesituasjon og alt det der, så derfor så ble det da et lite hopp. Men, skal vi se, bare fjerne den der, og så må vi få en sånn, en, ikke i andre etasjen der, men der i hvert fall. Sånn, og så tar vi den her igjen. Hvordan vil vi ha det her da? Nei, ikke den veien. Vi kan ta det den veien her, kanskje? Sånn, altså. Og så kan vi kanskje ta sånn her. Går det bra da? Skal vi se, to der. Så tar vi to der. To, og jo da, det gikk akkurat det. Perfekt. Sånn altså. Så det vi da gjør her nå, er at vi da setter på et tak på her. Så senker vi den her. Jeg tror kanskje at jeg vil endre den veggen her i hvert fall. Eller da sette inn sånne store vinduer. Jeg tror jeg vil gjøre på begge sider egentlig, altså. Nei, ikke den malingen der, men den malingen her. Sånn, og så gjør vi sånn. Så steden for den veggen der. For det ble kanskje litt mye med da. Fjerner vi den, og så tar vi da inn... Det jeg tenker er at vi kan ta den her dekorasjonssøyla. Sånn. Åh, jeg skjønner, jeg orker ikke å drive og skifte farger for hver gang, så jeg bare tar den default-fargen der. Litt latskap, men det får bare være. Oi, jeg tar ikke inn. Sånn, og så tar jeg da en vegg der nå. Sånn. Perfekt. For da får du liksom en sånn sikt ut mot vann og alt sånn her.
Og så det da å finne en maling til det huset her. Altså, det ikke et hus i den forstand, men... Ja, men det der blir egentlig greit det. Som sagt, det bare å si fra hvis dere ser noe som jeg gjør her, og som dere ikke liker. Så det bare å si fra. Jeg blir ikke fornærmet for det. Jeg blir egentlig bare glad for det. Men vær så snill, altså ikke sånn der, jeg liker det ikke fordi jeg ikke likte det. Altså, det hjelper meg ingenting. Så kom da heller med forslag på hvordan jeg kan gjøre det annerledes eventuelt. Tror jeg kanskje at jeg vil ta den i den fargen der. Og da blir det litt mer helhet på den. Som altså. Kan vi gå inn her, og så kan vi begynne å gjøre litt inn der. Skal vi se her. Lys kan vi starte med. Den tror jeg vi kan ta inne der. Så tror jeg at jeg vil ta inn noe sånn her. Sånn bare for moros skyld, liksom. Og så setter vi inn noen sånne benker og slik. Bare ta med et hakk her. Sånn. Kom den kanskje litt langt inn i den der veggen der. Skal bare flytte den bittelitt her. Sånn. Tror jeg vi fjerner den. Så setter vi inn et bord her. Ta en den. Setter vi inn fire slike der. Sånn, altså. Og så tar vi og setter inn litt sånne dekorasjoner og sånn i bakgrunnen her. Thank you.
Jeg ikke helt sikker på hvordan jeg vil ha det bak her, så jeg må egentlig bare prøve meg fram litt her. Jeg tror kanskje at jeg fjerner den, så setter jeg den glitch gjennom døra, så tar vi den der. Døra, var det det jeg sa? Det jeg mente ikke det. Det jeg mente å si var vinduet. Ja, men det vel egentlig ikke noe mer å ta av her, egentlig. Til en sånn der. Ja, men jeg tenker det kanskje går greit, ja. Sånn, og så setter vi inn et lite bord her nå. Tar vi inn et lite kaffebord. Sånn. Så må vi finne noe å ha oppå det bordet. Jeg tror jeg kanskje heller vil ha de der. Den her hadde egentlig vært kul å ha i bakgrunnen, men det... Ja, why not? Why not? Det som er så fint med Sims er at det er bare å fjerne det, hvis det ikke fungerer allikevel. Oi. Den får inn I der, og så tar vi endre farge på den til for eksempel den der. Funker fint. Funker de her egentlig så veldig bra til, egentlig? Nei, vi fjerner de. Krasjet på en måte veldig med hele stilen her. Kan vi heller da ta inn noen sånne gardintyper av noen slag? For eksempel noen sånne her. Nei, vi tar de der. Den fargen. Kan vi ta de kanskje for her også? Åh, det en sånn der irriterende flue som driver å plage meg her nå. Som altså... Den der, og så tar vi en stige til her, cirka. Vi tar sånne der, og så skal vi ta en der. Sånn. Hva det her egentlig? Retningskontroll, bla bla bla, strek med maling. Ja vel. Don't want it! Kunne jo satt igjen sånn da, så tar vi bare og flytter de sånn at de passer til der. Perfekt. Vi setter igjen sånn da. Der kan vi egentlig bare ta fjerne den, så kan vi sette den sånn cirka midt på der. Og så setter vi noen sånne, solstoler. Men ellers så kan jeg egentlig bare ta med massasjestolen, for den ser jo egentlig veldig ut som en sånn stol. Åh, hvor er det finere den igjen nå? Der.
grønne. Setter vi inn et lite bord i midten der. Overflater mine bord. Så har jeg egentlig litt lyst til å ha en sånn palme bak der. Det tror jeg kanskje ikke kommer til å gå på grunn av at de er for store. Se om vi finner noe under blomster her. Som altså, det er som at det der er noe sånn solkrem og sånn. Men vet du hva, da tror jeg kanskje at jeg sier takk for meg nå, og så kommer jeg tilbake med mer av den serien her. Det er bare å komme med forslag på hvordan du vil ha ting, eller hva du ville gjort annerledes. Eller... Men som sagt, altså, ikke bare komme sånn dere likte det ikke, fiks det. Fordi det hjelper meg ingenting. Men i hvert fall så takker jeg for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!